følelser og spenning til vi gir. Vil vi gi, innen kvelden glir over i den stille stemmen. Vil du undres på om dette er magi? Vil under, slutt under og små under. Spenst i opp og pirrende, pirrende. Varsker menneskene, kvinner, satser livet dine. Vi får dere her i kveld. Bang! Først i kveld, ja vel, vi får en smell. Her er mannen som kan skyte med seg selv. Og kulen tar han med sin panne. Om han faller og besvimer er det samme. For kom og se, her finnes ingen skramme. Det er utrolig, vi er gamle, gjør som han, bare bam, bam, bam. Det er bra! Følg nå med og se på rakk og ved. Vi håper inderlig at ingen her vil le. For denne mannen ligger ganske stille. Han er et flinn og storm og lukter et for ille. Slik har han ligget 100 år umille. Det er utrolig, vi har ingen fler som han. Vi beklager at historien er litt trist. Jeg kaster kniven mot min kvinne. Jeg tørker på, jeg gjør det helt i blinde. Og bommer jeg, kan kvinne med i sinne. Det er utrolig, ingen andre gjør som meg. Det er bra. Hippra. Vi takker for i kveld og tar farvel.